Ja, Lisa, men velkommen til siste video i kast i tyngdefeltet under kapittel 2. Og vi har sett fram til nå kast der det var bare tyngdekraft som virker på en gjenstand. Men nå skal vi se hva det som skjer med et kast dersom vi har også luftmotstand. Og da skal vi bruke simulering med Python for å få svar på det. Før vi går dit, må dere lære nye kommandoer i Python når vi skal ha vektorer i programmering. Så har dere sett på venstre side en vektor V som er vektorfart, som består av, og jeg skal kalle den for V0, så farten på starten, og den har to komponenter, ikke sant? V0x og V0u. For å skrive det i Python skal vi skrive at V er lik array. Og array det er som en matris, da det skal ikke bare ha en verdi, men to verdier, fordi vi vet at vi har to komponenter. Så alle vektorer skal skrives som array, og ikke med parentes V0x. V0u. Den første skal være komponenten langs x-akse, den andre komponenten gjennom u-akse. Så dersom jeg skriver i Python v klemme parentes 0, dette har å gjøre med komponenten langs x-akse, så det vil si v0x. Hvis jeg skriver v i klemme parentes n, det refererer til komponenten langs u-akse, det vil si V0u. Så 0 for komponenten langs x-akse, n for komponenten langs u-akse. Vi trenger også en kommando for lengden til en vektor, og lengden til en vektor, for eksempel v for farten, det skal være norm og i parentes v. Ok, nå det er noe som er veldig viktig, og dette gjelder også vektorer som dere har lært i matematikk. Vi har vektorer som for eksempel V jeg har tegnet i grønn farge her. Og dere vet at vi kan dekomponere en vektor i komponenten X og komponenten U. Så, og den komponenten X for eksempel skal være den der, og den komponenten U skal være den der. Ok, så jeg ser langs x-akse den komponenten Vx har en lengde på 2, og langs u-akse har en lengde på 1. Nå, hvis jeg fjerner det jeg har gjort, jeg kan for komponenten X og komponent U skrive det som et skalar ganger en enhetsvektor. Så jeg kan skrive det slik at V, det er Vx-vektoren pluss Vu-vektoren. Men hva er Vx-vektoren? Den er en lengde på 2, og den er parallell med enhetsvektoren Ex som er langs x-akse. Så det vil si at jeg kan skrive vektoren Vx som to ganger vektoren Ex, fordi Ex er en lengde på 1. Så alle enhetsvektorer er en lengde på 1, men også en bestemt retning, i dette tilfellet mot positive verdi til X. Vi gjør det samme med Vu-vektoren, og da er det en lengde på 1, så skalar 1 ganger vektoren EU, som er enhetsvektoren langs u-akse, med lengde på 1 og rettet mot positive verdier til u. Ok, så det er enhetsvektorene. Nå hvis dere ser når vi skal ha kast i tyngdefelt, så vi vet at gjenstanden skal bevege seg i form av en parabel. Og farten v på hvilken som helst tidspunkt er samme retning som tangenten i dette punktet. Ok. Nå vi vet at hvis jeg tegner kraftene, ikke sant?
Så da jeg tyngdekraft som skal alltid være konstant og rettet nedover. Og så har vi luftmotstand. Som vi vet, luftmotstand, det er minus KV i andre. Ok? Så det vil si at den er rettet i motsatt retning til fartsvektoren. Nå, for å kunne skrive luftmotstandsvektoren i Python, er det veldig viktig at jeg oppgir den lengde til den, men også retningen. Så jeg skal skrive vektoren i forhold til V, men også i forhold til enhetsvektoren V. Hvordan kan jeg definere enhetsvektoren V? Den har samme retning som vektoren V, men den må ha en lengde på n. Så for å gjøre det, jeg definerer enhetsvektoren V som vektoren V delt på V. Vektoren V er en lengde på V, så lengde på V på vektoren V som er V delt på V, det blir n. Men jeg har denne retningen til vektoren V. Så det vil si at EV, det er en vektor på lengde n, men som har samme retning som vektoren V. Og da kan vi skrive at vektoren L, det er minus KV i andre EV. Det vil si at L og EV er motsatt retning, og at lengde på L, det er minus KV i andre siden EV er en lengde på L. Så det er det vi skal bruke i vår programmering. Og EV, hvis jeg vil definere lengde på den, så det skal være V delt på norm. Eller jeg skal skrive, som jeg gjør i Python-program, at EV lengde på EV, så det er V delt på norm. Så vektoren B, den får norm B, så vi får en lengde på N. Ok, da vi går til oppgaver. En baseballspiller slår en ball og gir den en utgangsfart på 42,7 meter per sekund i en vinkel 40 grader opp fra bakken. Baseballen er en luftmotstandsdale på K er lik 1,31 ganger 10 opphøyd i minus 3 kilogram per meter og massen 140 gram, 145 gram. Starthøyden til ballen er 1,7 meter. Og vi må tegne først grafen for bevegelsen til ballen. Ok. Vi må svare på hvor stor er den maksimale høyden til ballen. Og en av spillerne fanger ballen i en høyde 2,10 meter over bakken. Hvor langt fra startposisjon er ballen kommet i horisontal retning? Så først, vi må tegne bevegelsen til ballen. Så vi vil tegne så langt U er positivt, så høyde er positivt, eller null. Så det er det vi trenger. Så U er større eller null. Og den posisjonsvektoren S skal bli definert som en matris, og vi skal skrive array, og ikke med parentes x, u, så med komponentene x og u. For at u skal være positivt, og u er komponenten til vektoren s, hvis jeg tar ned her, dere skal forstå bedre, dersom det beveger seg sånn, jeg tar et punkt her, vektoren s er sånn. Så her har jeg x, og jeg har u. Så for at u skal være positivt eller større enn null i Python, må jeg skrive at komponenten av vektoren s langs u-akse er større eller er lik null. Så da jeg må skrive s i klemme parentes n større eller lik null. Så da vi går til vår program her. Først i linje 11 til 16 vi definerer
constant, vi definirer et konstant enhet, masse, luftmotstandstale, tyngdeakselerasjon, startfart, starthøyde og vinkel i teta. Vi definerer også i linje 19 konstante krefter, og da jeg må bruke en matris, så det vil si G er lik R, komponenten langs x-aksen, den er 0, vi vet, fordi G er alltid parallelt med u-aksen. Og vi vet at den peker i motsatt retning en u-akse, så det vil si det blir minus m ganger g. Når vi må definere akselerasjon, og akselerasjon skal være avhengig av de to kreftene, stor G og stor L, luftmotstand, og luftmotstand varierer, er ikke konstant, fordi retningen varierer til luftmotstand, fordi retningen til fartsvektoren endrer seg over tid. Så først vi må definere akselerasjon, som er en funksjon i forhold til farten, så det er A i parentes V. Først vi må definere enhetsvektoren for farten, og det er EV er lik V delt på norme V. Og så vi må definere luftmotstandvektoren, så vi skriver at L er lik minus K norme V, så lengde til fartsvektoren, opphøyd i andre, ganger EV. Det er det vi har sett tidligere. Vi vet at summen av kreftene det er G pluss L, og vi vet at akselerasjon det er summen av kreftene delt på masse. Og så vi returnerer. I linje 29, 31 og 30, 31 og 32, eller 30 og 31, vi definerer posisjonsvektoren og fartsvektoren som matriser. Ok? Og posisjonsvektoren skal på starten, og det er på starten, ikke sant? Det er null i langs u-akse, men det er unull i forhold til u-akse, fordi vi har en viss høyde ved kast. Det starter ikke i origo. Farten V på starten, vi vet at det er V0 cos theta og V0 sinus theta. Og tid t er lik 0. I linje 35 og 36 skal vi lage lister for å lagre verdiene til posisjon og fart. Okay? Og så i linje 39 vi definerer tidssteg. Fra linje 41 til linje 44 vi har while-løkka. Og vi har funnet ut for å tegne hele grafen, må vi ha at u skal være positivt eller lik 0, og i Python det skal være s, ikke med parentes n, større eller lik 0. Og så har vi v pluss va pluss avt ganger dt, det samme med strekning og tid som vi har gjort mange ganger. I linje 47 og 48, vi skal lagre disse verdiene langs x-akse og u-akse, i fartsvektoren og posisjonsvektoren. Så det blir S-liste og V-liste, konkatenat for begge, så det er bare å lære seg det utenat. Og så etterpå vi skal tegne grafen, og når vi skal plotte, vi skal ha, ikke glem, vi skal ha X i første akse og u i andre akse. Så det vil si at vi skal skrive plot s-liste, og så vi skal ha 0. Det skal referere til komponenten langs x-akse, og komma s-liste, og så vi skal ha en som refererer til komponenten langs u-akse. Og så via titel, x-akse, u-akse-titel, og så rutenet, og så viser grafen. Og så når jeg trykker på skjær, dere ser grafen på venstre side. Så jeg skal stoppe her, og for de to neste spørsmålene skal jeg lage en kort video, del 2. Ok? Takk for meg.